Jeg er så sliten. Det er jo så krevende dager jeg har. Altså, jeg mener, jeg lunsjer, og jeg på ridning, og så det tennis, ikke sant? Det blir jo veldig mye for meg og til, altså. Altså, på vinterne så vi alltid på skiferie Chamonix, for eksempel. Og på sommeren så vi alltid Saint-Tropez. Og det så koselig, hæ? At folk her i Norge drar til liksom sånn som Kristiansand og Kragerø, ikke sant? Du, jeg tenkte vi skulle ta en lunsj, ja. Hadde det vært noe? Hmm? Du har begynt å jobbe? Du har begynt å jobbe? Hei, Beatrix! Hallo, gulle! Du, det Eva Cecilie her, vet du. Takk for sist, det var fantastisk. Ja da, men det passer på deg. Drik deg, vet du. Didrik er så syk, vet du. Han så syk. Og Didrik, ja, nei da. Men ikke tenk på meg! Nei, Gud, gjør noe for Guds skyld, ikke det! Nei, det går fint. Jeg har det bra. Ha det! Mandag, tirsdag, onsdag, eller med deg. I år, hva blir det nå, liksom? Blir det en ny Hermes? Eller ja, nyeste kolleksjon for Louis Vuitton, eller? Det lille Mumbi fra Kenya. Er hun ikke nydelig? Hemmelig at Peben vet ingenting, ikke sant? Og så kommer hun levert på døra i morgen. Jeg liter kassa da, vet du, fra FedEx. Det blir litt stas. De har valgt alt, ikke sant? Dust og kaffe latte og liksom sånn lekkert, ikke sant? Jeg føler liksom at det da blir det litt sånn Edmund and Ivory, altså. Ja, det liksom... Jeg får liksom, jeg bare går og nynner på den sangen, ikke sant? Tjena, mitt navn Hassan. Jag är en väldig person med mycket känslor, va? Ja, så jag menar liksom, ibland folk kan tro jag är lite otäck. Det kanske inte otäck heller, va? Jag menar, jag mer lite, kanske lite busig, va? Fan, tanten! Om du inte ger mig mina pengar, jag ska ha dina pengar där! Jag skjuter ditt kallet! Fy fan! Jag knullar din morsa! Fy fan! Jag menar det! Fy fan! Jag tänkte kanske det var på tid att liksom förändra sig, va? Jag menar, liksom få ett riktigt jobb och... Jag menar, tjäna pengar på ett riktigt vis, va? En macchiato. Vad fan du kallar mig macchiato? Vad fan är macchiato? Jag menar, fy fan bitch! Du, jag skjuter dig i skallen! Fy fan! Jag knullar din mamma, din pappa! Fy fan, din moster, din fatte! Fy fan! Jag är ju en jävligt känslig människa. Jag menar, jag har otroligt mycket i mig. Fan. Och jag tänker så här. Fan, Hassan, du måste få ett jobb där du kan vara själv, va? Det menar jag. För Hassan är bra. Jag menar, jag är jävligt bra människa. Fan, det är fan inte lätt att vara Hassan. Fan, det blir du fan. Jag klarar inte mer, sluta filma! Jag fixar inte mer! Fan, det är för jävligt svårt, fan! Vad ska jag ta för den då? Den var lite grann... Jag tror jag får in nu att det... Jag tror det är en dame det snackar om, ja. Ja, det är en dame. Ja. Det stämmer, det tror jag. Dame, ja? Ja! Jag bara, gud, tror du... Jeg og da, ja, stemmer og greier, har du tenkt på det? Stemte og greier, og så at du skjønte at det var dame og greier, og det var fantastisk, hæ? Jeg må kjenne litt lenger på noe. Jeg får inn veldig en sånn her, jeg får inn mye glede, mye sånn, en glad person, ja. Er du glad? Ja, men gud, jeg følte liksom at, og Gunnar ble litt satt ut, vet du. Det har vært litt vanskelig nå, for jeg følte liksom at det var litt sorg. Det er noe sorg over dama. Dette er menneske, ja. Det er noe sorg over deg. Ja, jeg får det inn, ja. Det er noe som gir meg at det... Ja, jeg har hatt mye sorg, men jeg husker det.
hadde, altså, ja, den gangen Topsy døde, for eksempel. Du husker det? Ja, det var ikke moro. Og jeg hadde så mye med mor og greier. Ja da, jeg hadde hatt mye sorg i stemmen. Hun er sånn, sånn kunstnerisk, tror jeg. Jeg får en sånn kunstneriske... Jeg tror jeg sånn kunstnerisk... Nå snakker jeg om den kunstnerisk! Jeg må ikke klare om den kunstnerisk! Jeg jo kunstner,